Det er fremdeles vinterkaldt ute, og det er dags for å komme seg på fjorden. Hjertelig velkommen til Fiskeskolen. Etter å ha fått 8 forskjellige arter på de mindre makrell- og sildeheklene fra Søvik i forrige episode, er turen nå kommet til de større og kraftigere universalheklene. Da oppjusterer vi samtidig ambisjonsnivået. Videreføring av tidligere episode. Kjører med Søvik universalhekle. 3 kroker, 0,90 fortom, 7,0 kroker med lokkefjær og mye bling og dill. Og så kjører vi en Søvik pilk nederst. Både pilk og hekle egnes. Funker veldig bra. Det er grådig mye forskjellige arter. Selve fisketeknikken er veldig enkel. Slipper ned til bunn. Dette her kan du fiske på helt grunt vann og ned på ganske store dyp. Så fisker du små pilkebevegelser nede med bunn, og så jobber du deg litt oppover i sjøen. Da kan du få både lyr og sei og lysing og lange andre arter som ofte bruker vannsøylen når de jakter. Fisker du helt nærme bunn, kan du få de samme artene pluss de bunnlevende. Så det er veldig effektivt. Du kan fiske det aller meste. Da er vi i gang. Første nedslepp, så var det en liten fisk på hekle her. Det er jo litt sånn fint med hekle. Når en kommer på plassen skal utforske og sånn, så er det, får du alt mulig med litt agn på. Akkurat passelig små kroker, så får du både store og små fisker. Så når du finner ut hva som er her, så kan du tilpasse litt mer etter det som en fisk heter. Så får vi se hva dette her er. Det er jo umulig å vite. Det kan være en liten hyse, eller en knurr, eller kviting. Så det er jo litt spennende å se artsmangfoldet nede her. Det var en lysing som ble dagens første fisk på hekla her. Det er vel en av de minste som er vært med tatt her i denne båten, så. Men det er jo en start. Ja, fisk på direkten her også. Kan jo hva som helst dukke opp. Her var det litt fart, både nærme bunnen og på vei oppover. Så jeg mistenker at det har vært på 2 fisker. Nå tror jeg vi er nede i 1. Så er det lysing som kommer her også. Litt større. Det er jo mye lysing i fjordene her nede hos oss. Så det dukker nok opp noen sånne også. Selv om vi fisker med hekle. Må fiske. Men det er middag. Da var det ned etter botten. Båt med ny fisk. Fortsatt hekle. 7-0 krok og 0-90 sen. Og der var 2 flotte hyse. Nei, det surrer seg godt inn, men dette her er jo fantastisk flott matfisk. Til dette fisket, som foregår fra 30 og ned til rundt 100 meter, fisker vi lett. Med Prey Light Jigger og Prey Light Jigger Spiral Stenger. Disse rigger vi med Prey Winder 10 og Prey Light Jigger Sneller, fylt med Lawson Compact 8 snøre i 0,23. I enden av snøret bruker vi altså forskjellige varianter av Søvik Universal Hekle, i tillegg til små Søvik Pilker. Da er det napp på hekla igjen her. Ikke mulig å tippe hva dette her kan være. Det er smårykking og litt tungt og litt lett. Og det er jo det som er litt spennende med dette her. Det kan være så masse forskjellige. Nå ser jeg at det ser ut som det kan være fly i det. Men så er det noe. Nei, det er lange. Det er lange som jeg lurte på.
Lyst på Søvik Hekle denne her også. Bra greie. Ny art for dagen. Rosme. Med fine farger, som det heter. Når de er så små som dette, da får de sånne tigerstriper. Helt fullstendig ubrukelige. Det er annet enn krabbemat. To av de andre vanlige ned på dypet. Småfisker. Hvitting. Og sypike. Dette er jo de fiskene de store går og beiter på. Så ta vare på disse. Bruk disse agn. Det er ofte veldig effektivt. Ny fisk på gangen. Det er tyngde nå, så han kjennes flat ut. Hvor flat er han? En stor glasvar. Skikkelig gris, faktisk. Det er jo veldig kule fisker. Diger kjeft. Og de liker Søvik universalrigg med en liten makrell etterpå. Nå er jo da isflak rundt oss, 6-7 minus. Heldigvis ikke så mye vind. Da er det viktig å ha på seg gode handsker. Der er 2 mm med neopren. Kan du gjøre alt du skal. Du kan sløye og filetere og egne og hele pakken. De er veldig gode, så låsen handskene her. Ursut. Hvis du har lyst til å overleve når du detter ute, så må du bruke det her. Hvis du bruker flytedress, da er du ferdig med en gang. Så det er egentlig bare for å finne deg igjen. Dette har du sjanse til å komme deg opp i båten med. Under denne dressen her, så må du ha ull. Det er jo skaldress, tørrdrakt, sånn at for å holde varmen så må du ha et par lag med ull og litt flis. Og det viktigste av alt når du er på sjøen og fisker, det er å være heit på føttene. Så her nede, da er det torv i sko. Dette er femlags innersokk. Den kan du ta ut når det begynner å lukte litt tåfis. Disse her er heit og gode. Du kan stå i sløsj, det er vanntette og is. Så det er perfekt å ha i båt. Hvis du skal gå på fjelltur, så er det ikke akkurat å anbefale, men i båt er det helt ultimat. Du fryser aldri på føttene. Så her er gode klestips fra Ungarskål. Skål. Da var det oppsveiving fra båten, og så var det oi, oi, oi. Da er det sikkert sei. Får vi se her, oi. En flott stor sei. Fiskene er på botten etter bunnfisk på vei opp. Kom den overraskelsen her. Pen fisk. Hekla funket til det meste. Nå er det en ny fisk på gang. Byttet stang nå. Kom litt mer drift, og da gikk jeg over til Lightjig og Spiral. Så nå fisker jeg med samme hekkelen. Da gikk det på en fisk som var aggressiv. Ute på 90 meter nå, så det kan være en lange, det kan være en lysing. Kanskje det er en stor hyse. Det hadde vært kjekt. En veldig god matfisk. Men alle disse her er fine å få i frysen. Nå på denne tiden av året, når det er kaldt ute og klart i sjøen, da er det veldig god kvalitet på fisken. Så det aller meste som du skal ha i frysen utover i de varme sommermånedene, det bør du helst fiske på vinterstid. Da er kvaliteten klart best. Det var en stor hyse som har tatt en krok og surret seg opp i torskjellet. Ser vi her. Stor hyse. Enda en ny art for dagen. Lusua. De også liker egnede hekler. Så har vi jo vår venn Knøren. Den kommer du sjelden utenom når du fisker med egnede hekler. En ny fisk på gang. Vi er på 35 meter nå. Det har vært ganske mye action. Mistet to ganske tunge fisker. Jeg er usikker på hva det var. Gikk det på en treie. Den er ikke like tung. Det er faktisk lyr, ja. Art nummer 12 i dag. Det er ikke verst bare det. På en vinterdag. Der vi hos Jon Ivar alltid avslutter dagen med litt piggskatefiske.
må Askevold selv alltid ha et dropp med fireballen etter lysing når det fiskes i min bakhage. Da er snart dagen i, og da må vi prøve litt fireball. Og det var jo 2-3 nedslepp, så jeg gikk det på noen bra greier nede her. Det kjennes ut som enten lange eller lysing. Det er i hvert fall bra tungt. Det er alltid en fin måte å avslutte dagen på. Men med litt skikkelig tyngde. Prøv at det ser litt større. Oi! Ja, full i futten her, karen her. Spennende å se hva det er for noe. Det er fortsatt bra trøkk igjen her, karen her. Det er jo da ganske hard brems også, altså. Men det nærmer seg her. Kjemann, ser vi color her. Ser ut som en jækla fin lysing. Åh, her er en bra en, altså. Den er fin. Sitter dårlig. Vi må ha en gaff. Den er datt fireball da. Så da er vi godt fornøyde med dagen. Flott avslutning. Herlig. Well, here I am, just wasting time of my own. That's no lie.